tenkte du når gullet kom inn døra? Liksom, oh shit! Vant! Hva sier jeg til deg? Gullet har kommet inn uten at vi visste det. Veldig kult. Jeg ble sånn veldig sjokka når han kom inn døren. Og jeg trodde vi skulle ta med mat, men at det skulle vi egentlig ikke. Så jeg ble veldig, veldig, veldig overraska. Altså, når du hilser på gullet da? Kjempegøy! Det var helt utrolig! Og så jeg fikk en veldig god klem av ham. Jeg har ønsket meg bamsen siden jeg var ett år. Det var den beste skoletimen i hele verden.